It's only love. And it drives me crazy. It's only love. And it drives me crazy. It's only love. And it drives me crazy. It's only love. Pretty baby, baby, what you try to do? Tusen takk. Tusen takk for at vi får lov til å komme her og starte dette møtet. Vi blir jo veldig glad når vi får lov til å spille for folk som setter pris på kultur og musikk. Da blir vi glad. Vi skal ikke holde på så lenge, vi skal spille to låter til. Nå skal vi ta en rolig liten Grateful Dead låt. Thank you.
just might get some sleep tonight. Tusen takk. Skal ta en siste låt, og så skal dere få sette i gang med møtet. Og den låten her håper jeg og tror at egentlig alle kan litt grann. Så det bare å svinge seg litt, altså. Dere kan sitte her lenge. Tusen takk for oss. Wanting you to stay here with me. I know you got somewhere to go, but won't you stay at home at night and stay with me? Don't you ever leave. Lay down, Sally, and rest you in my arms. Don't you think you want someone to talk to? Lay down, Sally. The sun is nearly on the rise. We still got the moon and stars above. Underneath the velvet sky, love is all that matters. Won't you stay with me? Don't you ever leave. Lay down, Sally, rest you in my arms. Don't you think you want someone to talk to? Lay down, Sally, no need to leave so soon. I've been trying all night long just to talk to you. We'll be right back.
Takk for oss. Tusen takk for oss. Dalegården musikklag. Og noen syns kanskje at vi har sett dem før, men hvor var nå det? De har spilt mye sammen, både sammen og hver for seg, og har spilt blant annet på Idol og X-Faktor. Så det nok der mange av dere har sett dem. Tusen takk for at dere kom og åpnet landstyret vårt på en fantastisk måte. En stor takk fra alle oss. Tusen takk for innsatsen altså til Dalegården musikklag. Kjære partifeller, velkommen til landstyret. Og nå skal vi gjøre en innsats i løpet av to dager. Og det første vi skal gjøre, det er å godkjenne innkallinga. Innkallinga er sendt 6. januar. Er det noen merknader til innkallinga? Det er det ikke, og da er den godkjent. Så er det saksliste og kjøreplan. Er det noen merknader til den? Det er det ikke, og da er også sakslista og kjøreplan godkjent. Og da har vi gjennomført formalitetene, og da er vi kommet til landstyrets høydepunkt. Kjære Jonas, du har enda ikke vært partileder et helt år enda, men du gjør oss stolt hver gang vi ser deg på TV og du representerer vårt parti. Det er veldig mange som har gledet seg til å høre deg i dag. Vær så god, ordet er ditt. Tusen takk. Tusen takk, kjære landstyre. Det er veldig godt å se dere samlet, og jeg vil egentlig si takk for sist til mange jeg ser utover, for jeg har fått reise mye, møtt mange, og takk for alle de møtene dere har lagt til rette for meg. Og det, tenker jeg, er jo noe av det fineste å være i politikken. Det er møtene med hverdagen, jobben, hverdagslivet som folk står i, drøfte politikk, om hva det virkelig handler om, hverdagen til folk. Jeg vil også takke Gerd og LO for de faglige politiske samlingene vi har hatt det siste halvåret. Det har vært et løft, gode møter, mye å lære, mye å snakke om. Hvordan retter vi opp skjevheter? Hvordan gjør vi samfunnet mer rettferdig? Og dette spørsmålet vi stiller, hva er viktig for deg? Og de svarene vi får til vår egen politikk. Arbeid, velferd, kultur, internasjonal politikk, det er mye vi snakker om i vårt parti om dagen. Og kjære dere, jeg synes vi lykkes ganske bra. Vi kan lese det av meningsmålingene. 150 000 til 200 000 velgere sier nå at de ser Arbeiderpartiet, flere velgere, som sitt første valg. Vi leser det nasjonalt og regionalt. Og vi kan følge medlemstallet. Det er jo litt morsomt å høre på Raimond, partisekretæren. Han sa her for noen tid tilbake at oktober var utrolig bra, bare slått av november, som igjen ble slått av desember. Og nå kom tallene på januar, 1000 nye medlemmer. Det er fantastisk bra. Gratulerer til alle som har vært ute og vervet. Og jeg hørte til og med at Stoltenberg har fått vervepremie i Brussel, så han holder på og er ivrig i tjenesten. Så vil jeg si til dere at det er lov å glede seg over denne oppturen. For vi vet at det ligger mye hardt arbeid bak. Og akkurat nå så vil jeg bare si veldig tydelig, jeg tror alle er enige om det, så skal vi bruke denne energien vi har på å se framover. Ikke lene oss tilbake. Stå på å være åpne og nysgjerrige og fortsette samtalen med velgere over hele landet, innenfor og utenfor våre rekker. Og jeg mener vi skal ha tillit til den strategien
vi har lagt. I Stortinget så fører vi en aktiv opposisjonspolitikk. Vi stemmer for det vi for, og tydelige med alternativer der vi mot. Og så har vi i snart ett år jobbet med å finne svar på fremtidsutfordringene. Helse, omsorg, kunskap, klima. Vi har startet arbeidet med ny politikk på familie, frivillighet, landbruk, sjømat, medier, jeg kunne nevnt mer. Og vi jobber hardt og bredt for å utvikle denne politikken. Det gir spennende resultater. Dere har de bunkene foran dere. Vi sender over til landsmøtet innspill til et skikkelig politisk verksted. Og jeg mener at hvis vi tar et skritt tilbake og tar overblikk, så ser vi at denne innsatsen på vei til å bli et skikkelig politisk alternativ. Vi i ferd med å lave et politisk fremtidsprosjekt. En politisk retning som prioriterer annerledes enn Fremskrittspartiet og Høyre. Vi vil ha mer satsing på helse, kunnskap og klima og kollektiv. Vi vil bruke handlefriheten på disse oppgavene fremfor de store, usosiale skattekuttene, slik regjeringen foreslo i sin politikk. Vi vil møte omstillingene som ligger foran oss ved å jobbe sammen med partene i arbeidslivet, ikke ved å svekke arbeidsmiljøloven slik 1,5 millioner arbeidstakere sa så klart fra om under streiken i januar. Vårt svar tilbake den dagen og i dag dette. Det mest midlertidige ved forslaget om generell adgang til midlertidige ansettelser forslaget selv. Arbeiderpartiet vil endre dette om vi får flertall. Vi vil satse på de store byene. Vi har et storbyutvalg. Men målet ikke at alle skal bo i store byer. Vi hjelper ikke byene om vi på område etter område velger løsninger som bidrar til mer sentralisering, slik denne regjeringen legger opp til. Og vi vil bygge landet, ikke selge landet slik regjeringen gikk inn for, gjennom forslag om å redusere statlig eierskap, nærmest bare for reduksjonenes skyld. Uten en klar ambisjon, uten en klar strategi, uten et klart mål. Forslag om å selge skogen og viktige bedrifter som vi eier i fellesskap har engasjert bredt og vidt. Har fått både næringslivsfolk, finansfolk, jegere og fiskere i skjønn forening til å protestere høylytt. Og flere av forslagene midlertidig stilt i bero, men bare midlertidig. Denne kampen ikke over, og vi skal jobbe knallhardt for å få med oss det politiske flertallet i denne saken. Vi vil ha orden i gatene og sikkerhet i samfunnet. Da må vi sette inn tiltak som passer der det passer. Sist uke så vi forslag fra regjeringen om et nasjonalt tiggeforbud. Ikke bare ville de forby tigging, de ville bruke straffeloven til å gjøre det straffbart å hjelpe de som trenger hjelp. Det var ikke bare det norske folk som lot det overraske, det ble faktisk oppslag hele verden over at dette kunne skje i verdens rikeste land. Og i løpet av en ettermiddag så ble regjeringen tvunget til retrett. Men de ville gjennomføre dette. Det var ikke noe Stortinget påla dem. De ønsket det, og det sto i deres program. Vi vil gi familier over hele landet friheten til fortsatt å kunne ta seg helt fri. Sammen som familie. Søndagen skal for de aller fleste av oss fortsatt være en normal fridag. Regjeringen foreslår nå å åpne butikker alle vanlige søndager. De peker på at folk bare kan ta og velge seg en annen fridag enn søndag. Men det ikke det samme å gå søndagstur på en tirsdag, når ingen andre i familien har fri. Og også i denne saken så har vi folket på vår side. Et klart flertall, nesten 6 av 10, sier nei. Arbeidstakerorganisasjonene sier nei. Arbeidsgiverorganisasjonene, de aller fleste av dem, sier nei. Og bare la meg ta et litt annet perspektiv, som noen partier på Stortinget kan ta med seg. Forskere beregner at søndagsåpne butikker, som kan omfatte opp mot 250 000 mennesker som må på jobb på søndager, vil utløse aktiviteter som bidrar til klimautslipp, tilsvarende det vi slipper av utslipp fra 10 000 elbiler. Så det en vinning som går opp i spinninga her, og det bidraget til omstillingen som vi trenger? Svaret nei. Så husker vi saken om reservasjonsretten, landbruksoppgjøret, for ikke å glemme rabaldre da regjeringen la fram budsjettet sitt.
Det var basert på en logikk om at de som har mye blir motivert av å få mer, mens arbeidsledige og andre utenfor arbeidslivet skulle bli motivert av å få mindre. 50% av kuttene til 5% av skattegyterne. Og jeg mener at hvis du la de prioriteringene fram for et internasjonalt panel og spurte hvilket land er dette, så ville nesten ingen sagt det må være Norge. For det ikke Norge. Det bryter med noen dype verdier, noen kvaliteter vi har hegnet om, og med det folk i Norge opplever som rimelig. Og kjære landsstyre, da reagerer folk, og nå har det politiske flertallet snudd. Jeg hører noen sier at det går godt for oss, fordi regjeringens politikk dårlig. Og jeg mener de har delvis rett. Velgerne har i økende grad vendt ryggen til Høyre og Fremskrittspartiets kurs og deres visjon for Norge. Men det skal noe mer til for at så mange peker på Arbeiderpartiet. Det kommer ikke av seg selv. Det skyldes vårt arbeid, våre saker, vår profil og vår troverdighet. Og det viktigste med det at det inspirerer og forplikter til fortsatt hardt lagarbeid i tiden som kommer. Og kjære venner, målet, bare så jeg sier det veldig tydelig, skal ingen tvile på. Vi i Arbeiderpartiet stiller til valg for å vinne mange av valgene over hele landet i september 2015 og ett stort valg i september 2017. Jeg mener at vi de siste månedene har sett tegn til et verdiskille i politikken. Et verdiskille som handler om hvordan vi skal møte fremtiden og omstille Norge, som blitt det nye ordet som skal oppsummere så mye. Vår vei hovedsatsing på fellesskapets vei. Og den har også plass til markedets kraft. For som vi vet, markedet en god tjener, men en ganske dårlig herre. Det mye markedet hverken kan eller skal løse på egen hånd, særlig i et langstrakt land som Norge. Særlig i et land der vi eier noen ufattelig verdifulle ressurser sammen. Vannkraften, oljen og gassen, fisken, for å nevne noe. Vår historiske evne til å skape verdier av disse ressursene avhenger av demokratiets mulighet til å treffe kloke politiske valg. Og da trenger vi moderne politikk som tar med de beste erfaringene vi har, men som også fornyer seg, lærer og går videre. Det dette Arbeiderpartiet i ferd med å gjøre nå. Det det vi bruker tiden vår til. Og vi i takt med folkeviljen, og vi skal inspirere oss til å jobbe hardt hver dag og levere fram mot valgseier i høst. Nå det rundt oss urolige tider. Flere land opplever veldig store økonomiske utfordringer. Og vi må ikke glemme alvoret midt oppi det vi står i. Land der rundt halvparten av de unge uten arbeid, arbeidsledigheten biter seg fast, innstramningspolitikken gir ikke særlig håp og ikke særlig gode resultater. Det dårlig nytt for oss. For knapt noe land så avhengig at det går godt i Europa som Norge. En del av dette bildet også en sikkerhetspolitisk krise øst på kontinentet. I Ukraina det nå åpen krig, og vi ser bilder vi knapt kunne tro hørte hjemme i Europa i det 21. århundre. Her bærer Russland et tungt ansvar etter å ha okkupert annen statsland og bidratt til angrep på annen statsområde. Derfor må svaret være tydelig, også fra oss. Men dette en konflikt som bare kan løses politisk av de mest berørte, med støtte fra oss alle. Og vi merker ringvirkningene av dette til Norge. Fall i oljeprisen innebærer at det går tyngre i oljenæringen, med ringvirkninger til stadig andre næringer. På Vestlandet opplever flere oppsigelser og kutt, og utbyggingen av det økonomiske og politiske samarbeidet i nord bremses av sanksjonspolitikk. Vi må møte denne situasjonen med tiltak som hjelper den enkelte og lar bedriften i størst mulig grad beholde kompetansen. Men vi skal også løfte blikket og se fremover utover et år eller to mot det samfunnet vi skal bygge. Alt for ofte blir jo politikken så kortsiktig. Og prosjektet vårt å prøve å se opp og fram hvor vi skal. Og resten av dette innlegget så vil jeg fokusere på det. Jeg har nevnt noen av de områdene vi utvikler politikk for. Vi legger bit for bit og ser en helhet begynne å ta form. Og som et parti for arbeid, velferd og sysselsetting
det ett felt jeg mener vi må vie mer tid og oppmerksomhet, trekke på hele organisasjonen, og det det vi snakker om I dag. Kortversjonen denne. Norge trenger en industristrategi. En strategi som både setter oss I stand til å skape jobbvekst og å møte klimautfordringene. Fordi vi fortsatt skal være en moderne industrinasjon, det Norge. Fordi vi vil møte offensivt de store teknologiske endringene som vi lever I I dag. Og fordi dette kan være vårt mest effektive bidrag til å redde klima. Vi føyer industri til rekken av satsinger på å utvikle ny politikk I dette tidsvinduet vi har nå. La meg ta et eksempel, blant mange, men la meg velge et. For litt under 20 år siden, I 1996, så utviklet amerikanske myndigheter noe de kalte den første supercomputeren. De brukte 55 millioner dollar på å lage den maskinen. Den fylte et rom på størrelse med en tennisbane, og brukte omtrent like mye strøm som 800 husholdninger. Og den maskinens oppgave det var å simulere atomprøvesprengninger. 9 år senere, 2005, nådde en annen datamaskin samme ytelse. Men denne maskinen hadde ikke noe tennisbane, den kjenner vi igjen fra stuer og barnerom. Den ble ikke brukt til å simulere kjernevåpensprengninger, men til dataspill, PlayStation 3. Den kostet 500 dollar, var på størrelse med en skoeske og brukte 200 watt. De siste årene så har vi økt vår evne til å behandle store datamengder, og vi kan nå forbinde ulike teknologier på stadig nye måter. I industrien så skjer det en stille revolusjon, den ikke alltid stille heller. Fremveksten av en ny industrialder. Det handler ikke lenger om billig serieproduksjon, men om stadig mer digitalisert og spesialisert industriproduksjon. Skreddersydd for produkter. Parallelt med dette, og her poenget, så merker vi, ser, erfarer og lærer om klimaendringene. Vi ikke på stø kurs mot 2-gradersmålet, vi på stø kurs mot 4-gradersmålet. Og det dramatisk. Vi kan ikke gå den veien, og vi må handle for å forhindre det. I partiet får vi viktige innspill til vår politikk fra det klimapanelet som vi satte ned I sommer. De peker jo på at klimaendringene gir oss store utfordringer, men med en formidabel teknologisk utvikling så åpner det seg også nye muligheter. Muligheter som kan gi oss nye måter å produsere på, nye energimønstre, ny kunnskap og nye arbeidsplasser som kan ta oss til dette lavutslippssamfunnet. Og det dette, kjære venner, som vår oppgave. Å gripe de mulighetene. Jeg mener dette ligner på tidligere korsveier der sosialdemokrati lagt til rette for teknologi, industri, arbeid, organisering for å nå mål I samfunnet. Nå trengs det beste av oss igjen. I forrige uke så la regjeringen fram sin forslag til hvilke klimamål Norge skal melde inn til klimatoppmøtet I Paris. Kortversjonen av Stortingsmelding 13 som nå kommet at Norge skal bidra med minst 40% kutt I utslipp I 2030 målt opp mot 1990-nivå. Overordnet skal vi nå dette målet ved å slutte oss til EUs klimasamarbeid og mekanismer. Vi støtter denne hovedtilnærmingen. Den ambisiøs, og den europeisk utviklet sammen med de landene I den regionale økonomien vi en del av, der våre bedrifter både konkurrerer, handler og samarbeider. Norge skal ta ansvar for at det gjennomføres kutt. Vi skal ikke gjøre det til et problem at vi samarbeider om denne dugnaden. Det I seg selv en mulighet. Jeg mener også, og I tråd med det jeg sa da jeg ble valgt til leder, vi skal være for der vi for, hvis det bra for Norge. Det et nasjonalt ansvar å jobbe for at det et mest mulig samlet politisk Norge som gir regjeringen mandat til toppmøtet I Paris. For dette handler om en marsjordre som skal vare I minst 15 år. Nå meldingen om klimamålene levert til Stortinget. Vi ser på muligheter for å forbedre og presisere den meldingen I samarbeid med de andre partiene. Men vi vet altså dette. Det enkelt å sette mål. Det vanskelige å nå dem. Og kjære venner, denne gangen så må vi lykkes. Målet som satt å bli et lavutslippssamfunn I 2050. Men la meg minne om en ting. I klimaforliket som alle partiene I Stortinget minus ett står bak,
så ble vi enige om at Norge skal være karbonnøytral I 2050. Og som en del av en global og ambisiøs klimaavtale, der også andre industriland tar på seg store forpliktelser, sier vi I forliket, så har vi sagt at vi skal være åpne for å være karbonnøytrale senest I 2030. Da det altså ikke 40% kutt som gjelder, men muligens 100% kutt som gjelder. Og dette må gjøres gjennom tiltak I Norge og gjennom kraftige norske bidrag I utlandet. Og så mener jeg vi skal huske dette. Det farligste igjen å tro at dette noe som ligger et stykke fram I tid. Skal vi lykkes med dette, så krever ambisjonen med handling I 2015, 16, 17, 18 og så videre. Vi må begynne nå. Og derfor kan ikke Norges rolle ligge I gode intensjoner alene. Vi skal bli målt på resultatene, og disse må også styrke grunnlaget for verdiskaping, sysselsetting og velferd. Og da kommer de politiske forskjellene til å tre frem. Ulikt syn på hva vi skal gjøre sammen, hvordan markedet skal virke, og hvordan vi skal bruke den økonomiske handlefriheten vår. Horisonten, kjære venner, til kvotesystemet 2030. Men vi skal altså være karbonnøytrale, kanskje da, eller I 2050. Og det betyr at vi ikke kan gi mange tillatelser til store punktutslipp I vårt land som skal stå I 2050. Det går ikke ihop. Og derfor må vi ta de riktige grepene nå som sørger for at norsk industri I stand til å levere de målene og resultatene som en slik satsing innebærer. Deltagelse I den europeiske dugnaden I kvotesystemet, det innebærer at noen kutt som Norge må gjennomføre rent fysisk kan gjennomføres et annet sted I Europa. Men ambisjonen vår må være at vi lykkes med en kraftfull omstilling og utslippskutt her hjemme I Norge, I hele industrien og den andre sektoren av økonomien, samferdsel, landbruk, byggenæring og avfall for å nevne noe. Så kjære landstyre, skal vi komme dit, så må mye falle på plass. Vi må blant annet sette vår lit til at det europeiske kvotesystemet funker, at det leverer, at det virker. Og mer enn det, I tillegg til våre nasjonale forpliktelser, så må vi være med å ta internasjonale forpliktelser for at de fremvoksende økonomiene tar sine riktige valg. Dette en global utfordring, ikke bare norsk. Men likevel så kan vi ikke lene oss tilbake og si at vi løser dette gjennom at norsk næringsliv bare kjøper kvoter. Eller sagt på en annen måte, målet om norske utslippskutt kan ikke bare handle om kvotekjøp. Vi må ta målet av oss om å legge til rette for fremtidens industri, bidra til at det utvikles, testes og implementeres teknologi som kan ta oss inn I det lavutslippssamfunnet på en måte som både gir grønn vekst, skaper arbeidsplasser og eksport, og som dermed trygger velferdssamfunnet. Kjære venner, derfor trenger vi en ny industripolitikk. I desember så besøkte jeg en av Siemens fabrikker I Tyskland. Det altså en høyteknologisk industribedrift, ligger midt I Berlin og har 10 000 ansatte. Og der har den ligget I mange, mange ti år, kom seg gjennom krigen noenlunde levende og I dag en svær arbeidsplass. Deres kjernevirksomhet å utvikle teknologi og anlegg som samler og transporterer strøm til husholdninger og industri. Det har de drevet med I over 100 år, og det skal de fortsette med, men det helt andre ting de nå planlegger. Industri 4.0 kaller de dette I Tyskland. Og det navnet de gir sin høyteknologistrategi. Og hva mener de med det? Jo, tallet handler om at vi står foran den fjerde industrielle revolusjonen. De tre første var den mekaniske, den elektriske og den digitale. Nå mener de altså at det den fjerde vi står foran. Og vi jo vitne til den når vi ser rundt oss. Vi på vei til å få førerløse biler. Da gjelder det å være forsiktig I trafikken. Droner, da gjelder det å se opp. Roboter som kan trenes opp til kompliserte oppgaver på kort tid, og nå kan du altså gå inn på en 3D-printer og få ut avanserte gjenstander I gips, tre og etter hvert metall ved å trykke print på skjermen. Datateknologi, nettverkskommunikasjon og digitalisering av nær sagt alt kan gi en utrolig vekst fremover. Men det finnes også et trusselbilde som det verdt å ta med, og det det forskerne kaller utsiktene til vedvarende jobbløs vekst.
Altså vekst uten nye arbeidsplasser. Grunnet robotisering, automatisering. Alle som har besøkt en moderne fabrikk skjønner hva det handler om. Det er gjerne langt mellom folk. Ta Borregaard, en av verdens mest avanserte bioraffinerier I Østfold. De har tatt I bruk en heldigitalisert produksjonsprosess, noe som har gitt dem rekordproduksjon. 15 kontrollrom redusert til ett, men arbeidsplassene blir altså ikke flere, de blir færre. Rett etter jeg ble valgt, så dro jeg til Møre og Romsdal og besøkte Kleven Verft. Det var både en interessant kjøretur og et interessant besøk. Inntil nylig så har de satt bort skrogproduksjonen til lavkostland. Nå de ferdig med å ønske full produksjon på hjemstedet. Hentet mye av den hjem. Utviklingen har gjort verft I Norge konkurransedyktig I forhold til verften I Asia. Og en av grunnene at sveiserobotene de har investert I gjør det mulig at to operatører gjør den jobben 20 gjorde før. Denne utviklingen, ikke sant, den gir oss utfordringer som jeg mener sosialdemokratiet godt rustet til å møte, men den byr også på utrolige muligheter. Alt at vi gjør ting på smartere måter enn før, må vi se på som en mulighet til at folk kan gjøre andre jobber som samfunnet har behov for, og det mange. Samtidig kan vi skape nye jobber som vi aldri før trodde det var mulig å skape. Og hva vil de jobbene kreve av oss? Av oss, barna våre og politikken. Jo, tre hovedkategorier. Mer kunnskap med høye krav, særlig til den digitale kompetansen både for sveiseren, designeren og produksjonsplanleggeren. Mer ressurs- og energieffektiv produksjon, helt avgjørende for å kunne henge med I den internasjonale konkurransen I den lavutslippsøkonomien som landene skal inn I. Det blir færre kvoter, det blir lavere utslipp, og den veien må vi gå. Og mer samarbeid og avansert samspill på arbeidsplassen. En styrking av det konkurransefortrinnet som vi har gjennom den norske modellen, både I samfunnslivet og I den enkelte bedrift. Disse kravene, dere, mener jeg at moderne sosialdemokrater skal ha ambisjon å møte veldig offensivt. Vi må forstå omfanget av utfordringen og tilpasse politikken til den. For det vi opplever nå egentlig et tidsvindu, og det begrenset. For noen år siden søkte industrien seg ut mot lavkostland. Det I ferd med å snu. Nå søker den seg mot høykompetanseland. Det altså ikke bare lave lønninger som teller, men kompetanse, teknologi og samspill. Men den industrien som vender hjem, ikke den samme industrien som dro ut. Industrien som vender hjem, vi går forbi de landene som ikke har forutsetningene for å ta den imot. Her ingen nostalgi. Den industrien som kommer trenger kompetanse, rammevilkår og tillit og samspill mellom partene I arbeidslivet, og ikke minst tilgang på fornybar energi. Vårt mål må altså være å utvikle en ny industripolitikk som skal bidra til alt dette, samtidig som vi bidrar til kraftig utslippskutt. Politikk for rett kompetanse, politikk for gode rammevilkår, politikk for tilgang på fornybar energi, politikk for klima. Og, kjære venner, dette mener jeg essensen for å bygge landet. I vår tid. Jeg sa det I min tale til landsmøtet. Vi skal bygge om, bygge på, bygge nytt. Samtidig som vi skal sørge for kraftige kutt I utslippene. Vi lager en bro til lavutslippssamfunnet samtidig som vi kan skape nye og spennende arbeidsplasser. Og jeg mener at vi har gode forutsetninger for dette. Vi har I Norge et sterkt industrimiljø. Vi har vært opptatt av at industrien på en måte har bygget ned, men sammenlignet med andre land har vi bygget mye mindre ned. Vi har sterk kultur rundt om I landet. Sterke teknologiske kunnskapsmiljøer. Vi har stor tilgang på fornybar kraft, og det bygges ut stadig mer, og det åpner seg nye muligheter. Vi har et godt samarbeidsklima og høy tillit mellom partene I arbeidslivet. Nordmod til FAFO viste dette. Vi har sett og studert den erfaringen. Og vi et land med høy kompetanse, god kunnskap og stor omstillingsevne. Likevel, så blir ikke dette til av seg selv. Andre land tar nå initiativ. Regjeringen I Tyskland, USA og Danmark har vedtatt klare nasjonale industristrategier. Arbeiderpartiet vil gå I front for at Norge gjør det samme. Men da må vi også jobbe fram mål for industriell utvikling I Norge. På lengre sikt. Vi må lære av den strategiske og langsiktige satsingen på olje og gass,
som har gitt oss den næringen vi ser I dag, bygge videre på de sterke fagmiljøene som vi som nasjon har bygget fram opp fra grunnen. Og la meg peke på noen områder som jeg mener vi bør studere nærmere I arbeidet med en slik ny politikk. For det første, vi skal ha som ambisjon at enhver god idé kan lykkes I Norge om den god nok. Vi har foreslått en sterk tiltakspakke for norske gründere, og den gleder jeg meg til å gjennomføre I regjering. Samtidig vet vi at naturressursene blant våre fremste fortrinn, og de har dannet grunnlaget for store næringer I Norge. Derfor det så viktig å sikre at vi som samfunn har den kompetansen, at vi har eierskapet vi trenger til å ta disse næringene videre. Havet og blir en unik ressurs for oss. Vi har 6 ganger mer hav enn land I Norge. Enda vi bare I startfasen av å høste muligheten som venter der ute. Vi kan mye om fisken. Nå venter hele den blå bioøkonomien. Jeg lærte mye om det på Universitetet I Nordland her for noen uker siden. Det I havrommet vi kan finne mange av svarene og ressursene som kan bidra til å løse globale utfordringer knyttet til mat, mineraler, energi og klima. Norske kunnskapsmiljøer sitter på stor innsikt som venter på å bli tatt I bruk. Havområdene har stor strategisk betydning både I vest og nord. Omtrent 80% av den norske befolkningen bor mindre enn 10 kilometer fra kysten. Den dominerende delen av våre eksportinntekter kommer fra hav- og kystbasert virksomhet. Her må vi satse videre. Så det energi. Hvordan utvikler vi den, og hvordan tar vi den I bruk? Da Gerd og jeg besøkte Sleipner I fjor, så fikk vi høre at all kompetansen de trenger for å utvikle vindkraftprosjekter til havs, kompetanse de allerede har. Det så som så med lønnsomheten enda, men kursen går en vei. Nå viser Statoil større interesse for havvind enn de gjorde bare for noen år siden. Å øke tempo I Statoils tilpassning til lavutslippssamfunnet en av 3 hovedutfordringer den nye Statoil-sjefen har fått av sitt styre. Det bra. At vi en nasjon som kan energi et fortrinn vi skal ta vare på og videreutvikle. Jeg mener vi ikke skal snakke om at vi lever I oljealderen. Vi lever I energialderen, og det har vi gjort siden 1900. Og nå skal vi gjøre det fortsatt og utvikle nye kapitler. Videreutvikling av vannkraftressursene våre, utvinning av olje og gass med stadig lavere utslipp, og gradvis innfasing av fornybar energi. Trolig vi bare I begynnelsen av den prosessen om vi skikker oss godt. Og så det dette. Økt tilgang til elektrisk energi gir nytt og spennende grunnlag for utvikling av norsk landbasert industri. For Arbeiderpartiet det alltid vært viktig å legge til rette for kraftkrevende industri I Norge. Det ikke god klimapolitikk å legge ned industri basert på ren vannkraft I Norge til fordel for industri I land som ikke har klimavirkemidler på plass. Så vi kabler som sender kraft til Europa. Det vi tilhenger av der det samfunnsøkonomisk lønnsomt. Men samtidig så mener vi bør spørre, gir ikke økt tilgang til elektrisk energi også muligheter for økt og ny og tradisjonell industriaktivitet I Norge? Jeg spør om dette landet rundt, og mange spennende mennesker og miljøer sier ja, vi bør studere det, og jeg mener vi bør lytte til dem og ha det som en av våre satsinger. Gå tilbake I tid, bare 15 år, så var jo prosessindustrien på en måte verstingen. Nå ser vi en prosessindustri som verdensledende, spesielt innen klima og miljø. Og de kan gå videre. Skal den fortsette å verdensledende, trenger vi et bredt næringspolitisk virkemiddelapparat som også kan rettes inn på å legge til rette for å ta større prosjekter. Enovas milliardinvestering I Hydros anlegg på Karmøy eksempel på dette. Der vi som nasjon tar ansvaret for at fremtidens produksjon av aluminium blir både mer energieffektiv og mer klimavennlig. Og vi har sterke kunnskapsmiljøer, og herfra springer det mange ideer som kan bli lønnsomme satsinger. Og det kan handle om alt fra legemiddelindustrien, der vi nå har titals på titals oppstartsmiljøer, til data, IKT og de som produserer tjenester og produkter derfra. Derfor må vi gå igjennom hele virkemiddelkjeden. Forskning, utvikling, demonstrasjon, oppskalering, kommersialisering og eksportsatsing for å påse at det henger sammen, for å møte industriens behov, men også samfunnets behov. Så på denne bakgrunn, kjære landstyre, så foreslår jeg at vi nå setter ned et utvalg for en ny industripolitikk for Arbeiderpartiet.
Det utvalget bør ha et bredt mandat og gjøre slik vi har gjort tidligere, slik som Jette og Torgeir og utvalgene deres har vist, invitere inn ulike miljøer, samle kvinner og menn med både kunnskap og erfaring, reise rundt for å få inntrykk og innspill. Et sentralt spørsmål vil være hvordan offentlige virkemidler og politikk kan bidra til ny industrivekst og samtidig redusere utslipp. Noen tanker om hva som kan inngå i et sånt mandat, men det får vi jobbe med fremover. Utvalget kan se på avtaleverket for hvordan ulike næringer og offentlige myndigheter sammen setter seg mål og forplikter hverandre til handling. Slik vi har eksempler på med deler av prosessindustrien når det gjelder klima. Vi har satt oss mål, definert oppgaver, fått ned utslipp. Utvalget kan tydeligere definere satsingsområder under Norges forskningsråd, SIVA, Innovasjon Norge og Enova, i tråd med de sektorene der norsk industri har særlig forutsetning og kompetanse. Utvalget kan vurdere nasjonale mål gjennom lover og reguleringer som forplikter alle, som for eksempel kravene vi setter til utslipp fra transportsektoren, ikke bare biler, men kollektivtrafikk, busser og ferger, eller kraven til byggenæringen og avfallssektoren. Er dette industri? Ja, det er det, for det er med å levere løsninger som får utslippene ned. Utvalget kan vurdere å videreutvikle ordningene for eksportkredit og lånefinansiering, slik at vi kan komme i god posisjon til at en utvidet leverandørindustri kan konkurrere i markeder i vekst. Ikke mange år frem i tid, men ganske snart. Leverandørindustrien på olje og gass tok mange år før den ble internasjonal. Her kan vi gå tidligere ut. Utvalget kan se på pilotprosjekter. Det en tilbakemelding til klimapanelet. Forstå betydningen av pilotprosjekter. Der vi kan bruke noe av vår økonomiske handlefrihet i dag til å prøve ut morgendagens løsninger. Det kan være innen industri, innen bygg, eller som noen i arkitektmiljøet kaller, krav til utvikling av en hel bydel når det gjelder energi, avfall, håndtering. Utvalget kan vurdere å sette nasjonale mål for den videre utviklingen av et smartere elektrisitetsnett, som kan frakte kraften fra nye og fornybare energikilder, og som gjennom digitale løsninger i hvert hjem og bygg kan skape mange nye tjenester. Jeg så det selv som helseminister innen omsorgstjenesten. I dag er det mye ulik politikk på det, grunnet kraftselskapenes ulike posisjon rundt om i landet. Her må vi også se en helhet. Utvalget kan vurdere å søke tettere internasjonalt samarbeid for å få mer ut av norske satsinger. Både til nyskaping og til potensialet for reduserte utslipp, som innen fangst og lagring av CO2 for eksempel. Og felles for alt dette, så må det handle om at vi bruker energien bedre. Sløser mindre, resirkulerer mer, slipper ut mindre klimagasser. Mye av dette kjenner vi jo igjen fra vår regjeringstid. Vi la fram en forskningsmelding med strategiske ambisjoner, og Trond fulgte opp den meldingen med en næringsmelding som også var en industrimelding. Den ble avvist av det nye stortingsflertallet. Nå har KrF fremmet et forslag der regjeringen bes om å utarbeide og legge frem en stortingsmelding om industriens rammevilkår. Det vil vi støtte. Det gjenstår å se om regjeringen har ambisjoner på det arbeidet. Men helt uavhengig av dette så vil altså vi i Arbeiderpartiet gjøre det vi kan for at Norge får en ny og fremsynt industristrategi. Til slutt, kjære landsstyret på dette feltet. Hovedaktøren i en industriell utvikling er den lønnsomme bedriften. La oss slå det fast med to streker under svaret. Her ligger innovasjonskraften og evnen til å følge hva som etterspørres hjemme og ute. Gjennom produksjon utvikler man nye ideer og løsninger, og vi bør lære rekkevidden av dette uten produksjon, ingen innovasjon, nyskaping. Og med på dette laget så vil vi trenge statens handlekraft og kapasitet til å løfte noen av de teknologiske gjennombruddene som trengs. De største banebrytende teknologiendringene har ofte kommet som resultat av aktiv statlig politikk, særlig innen støtte til kunnskap, forskning og utvikling. Her kan også noen av de bedriftene der vi eier i fellesskap spille en viktig rolle, som miljøet på Kongsberg og Statkraft, som nå får nye muligheter til å ekspandere. Vi må ha virkemidler som er sterke nok for prosjekter og kostnadskrevende innovasjonsløft. Jeg hører at som en tommelfingerregel så er det minst tre ganger så kostnadskrevende å introdusere et nytt produkt i markedet som det er å utvikle produktet. Mye peker i retning at vi trenger et nytt, overordnet og forsterket program for teknologiutvikling mot dette lavutslippssamfunnet. Og dette bringer oss til det som skal gjøre alt dette mulig, og dere har hørt meg snakke om det før. Det er ikke et hovedpunkt i dette innlegget, men det hører med.
menneskene, bedriftene og samfunnet rundt. Vi vil bygge landet, men vi må svare troverdig på det spørsmålet. Hvem skal bygge landet? Koblingen mellom praktisk og teoretisk kunnskap og de flate organisasjonene der ledelse og ansatte I løpende kontakt blir blant våre viktigste konkurransefortrinn. Den tilsynelatende lettvinte veien, billigste veien, med innleie og lavlønnskonkurranse, ofte kortsiktig, dyrt og lite smart. Utvalget som Jette og Hans Christian ledet peker blant annet på behovet for mer praksis inn I skolen, at vi får teori og praksis til å henge sammen, tettere mellom bedriften og utdanningen. Og det handler ikke om å være mot teori, for kravene til teori vil tvert imot bare fortsette å vokse, men den skal være bedre. Og som samfunn så må vi få hender og hodet til å virke sammen, ikke grave grøfter mellom de to læringskulturene, og at de skuler på hverandre og ser ned på hverandre, enten I form av forakt for akademisk viten, eller nedlatenhet overfor den praktiske kunnskapen og de kloke endene. Og da vi tilbake, kjære venner, til behovet for dyktige fagarbeidere, og forslagene vi har levert på det, og som vi kommer til å følge opp fremover. Vi hører det fra bedriftene, og vi hører det fra fagforeningene. Eksportbedriften Pipeline I Surnadal sier selv at deres største utfordring ikke konkurransen I det globale markedet, men tilgangen på kompetente fagfolk som kan gjøre jobben. Å løfte fagutdanningene frem som en del av kunnskapssamfunnet en viktig forutsetning for å kunne bygge Norge og gi oss et næringsliv som kan være blant morgendagens vinnere, og som kommer med de nye løsningene som kan få utslippene ned. Dette kommer til å være en hovedsatsing for oss når vi også ser på industrisatsingen. Så, kjære landsstyret, det var det jeg hadde på hjertet når det gjelder arbeidet vårt fremover. Dere ser foran dere at det ligger masse materiale som skal til landsmøte. Dette starter vi opp nå, og det vil inngå I partiprogramprosessen som skal ta oss til 2017. Jeg har bare lyst på å avslutte å si at nå nedtellingen mot valget. Og jeg opplevde I TV-studio I forrige uke at jeg sto på debatten. Det var mange mennesker I den salen, men jeg følte at jeg var del av et vinnerlag. Det var en energi og nesten tøylesløs kraft hos noen av de, jeg skal ikke nevne. Han skal få være anonym, som det heter. I den debatten som bare osta vilje til å ta ansvar og forandre. Raimond, brennende vilje. Han og Oslo Arbeiderparti vil vinne etter alle disse årene. Og bruke fellesskapet. Til å ta modige og nødvendige og fremsynte valg, slik at vi utvikler hovedstaden som skal vokse så kraftig, gi eldre den omsorg de fortjener, og småbarnfamiliene barnehageplass. Det jo ikke verdig at vi nå mangler tusenvis av barnehageplasser her I denne byen. Og jeg sikker på at de som også så på opplevde Haralds engasjement etter for mange år utenfor byrådsansvar I Bergen. Han og Bergen Arbeiderparti vil vinne for å sikre et godt næringsliv og god velferd I landets nest største by, og de vil gjøre det med å mobilisere fellesskapet. Og jeg like sikker på at alle som så debatten forstår hvorfor Rita har vunnet valg tre ganger på rad. Jeg sa jo feil at hun hadde 85% oppslutning, men det hjertet fullt av renner over med og så videre. Men hun I ferd med å kunne vinne sitt fjerde. Og grunnen til det... Grunnen til det at Eva Kristin og Rita og Trond og hele det laget I Trondheim, de sikter høyt og de leverer. De holder ord. Enten det handler om I løft for barnehager, eldre eller kollektivtrafikken, de kan måles på det. Og de som bor I byen, de ser det, og de gir tillit. Og så når jeg ser rundt I salen nå, så tenker jeg at det veldig mange flere. Nå ser jeg bare på Ida, som skal på vei til å vinne I Bodø. Det kjempekult, nemlig. Så det mange, mange vi skal løfte fram, og det en opplevelse nå at vi har dyktige folk, motiverte folk som jobber hardt, og det kommer til å gi fantastisk flotte resultater når vi møtes om noen tid. Vi I en by som skal få nytt flertall. Vi et land der byene vokser. Vi blir flere eldre.
Og vår jobb å legge til rette for den veksten, samtidig som by og land henger sammen. Landstyret og Arbeiderpartiet på en måte garantisten for at de tingene skal balanseres godt ut. Så kjære venner, mye står på spill. Store oppgaver skal løses. Enten av markedet alene eller av oss sammen via vår vei, fellesskapets vei. Og derfor valget I høst så viktig. Takk for at dere kommet til disse to flotte dagene. Jeg gleder meg til debatten. Tusen takk for oppmerksomheten. For din veldig inspirerende innledning. Nå skal vi ta en pause frem til klokka 14.15, og mens vi ute og drikker kaffe og prater med hverandre, så vil Naim sitte her foran og ta opp talelista til debatten etterpå. Da det pause.